Go Buster! Det er tid for en høneblund I Busters garasje. Drøm sett, Buster! Men hvem det? Det en robotbuss. Åh nei, han har tenkt å gjøre rampestreker. Nå ser han akkurat ut som Buster. Åh, hei, Scout! Hun trener før fotballkampen. Der kommer robotbussen. Jeg tror Scout tror det Buster, ikke en robotbuss. Åh nei, robotbuss ødela fotballen til Scout. Det var skikkelig dårlig gjort. Stakkars Scout, hun blir så lei seg. Der Jessie Jeep. Hun venter på grønt lys. Endelig! Åh, det var nære på! Det robotbuss som driver på med rampestreker igjen. Åh nei, Jessie tror det den ekte Buster. Åh, lille Robin, forsiktig. Robotbussen ikke snill. Åh, stakkars Robin. Slem robotbuss. Hei, Digger. Digger leker med byggeklosser. Åh nei, robotbuss vil være med. Han ødelegger pyramiden til Digger. Robotbuss lager mer kaos. Her har vi den rette Busterbuss. Som våkner fra høneblunnen. Åh nei, alle sinte på deg, Buster. De tror at Robotbuss var deg. Hvordan kan du bevise at det ikke var du som var slem? Der kommer Robotbuss for å lage mer trøbbel. Fort, Digger. Han har en knapp på taket. Åh, se! Den står på slem! Still den på snill, Digger! Så bra, Digger! Jeg tror du klarte det! Endelig robotbuss vanlig igjen! Oh. Så bra, alle sammen! Det var nære på! Robotbuss kunne ha laget trøbbel over hele byen! Ha det, alle sammen!